sånn Isak, så andre får høre hvor artig bjeffelyd du har. Isak, ja, fininge, ja. Hei. Der har vi Timon. Ja. Hei, Lolle. Hei, Selena. Den er så fin. Hei. Vi har en som maser etter mat her. Det er han Bonzo. Går og piper etter mat. Sveitøtta der borte også har veldig lyst på mat. Det er 1 time for tidlig, Selena. 28. mars 2013 det her. Hei, så fin du er. Ja. Det er godt ikke vannet. Å, fy, dere. Sånn, hei, smuggen. Kraftlukken vår, sier det kraftlukken vår. Å, så trett, for rasa så masse. Ja, du og Isak. Ja, små bær. Hei, Isak. Ja, så fin, ja.